I'm a hustler. Hei og velkommen til Bøff. Det eneste programmet som lurer flere enn Tormod Kvisvik. Pidien kunne ikke komme her I kveld, men hva gjør jeg da når det har fått øyste seg store datter her? I dagens program det byens beste diskjockey, Gunnar Innvær, bedre kjent som DJ Barabass, som får gjennomgå. Bruser inne med. Rappkjeftet bergenser. Ja. Dagens bøffere Biltjuen Vegard. Kaspar og Christian. Bergens svar på Don Johnson og Co. Har du hørt at de har fått donuts med bjørnebærsmak nå? Oi, der han! Etter han! Og vår programleder, Piddy! Onsdagen denne veken skulle Barabass, Piddy og meg spille den forhatte nystemten live på NRK. Hjertelig god kveld! Piddy har lovet å hente Barabass utenfor teknikerkroen på Nordnes. Og som den gangsterrapperen han sparer han ikke på doningen. Da Barabass ikke vet at Piddy bare har lånt den bilen for å bøffe han. Når Barabass kommer ut igjen for å kjøre av gårde med Piddy, har bilen blitt stålet. Helt stålet. Bøffe. Helt vekk doningen som verdt 1,5 millioner. I staden for oss statens etterforskningstjeneste på plass. Midt I et ivrig avhør av vår programleder. Men hva som egentlig har skjedd da? Jeg vet jo ikke hva som skjedde. Det har ingenting med meg å gjøre. Men det lånt bil, ikke det? Det ikke det saken handler om. Bilen vekke. Og du var vekke fra bilen I 35 minutter. Ja, men kanskje vi bare prøver på fatt på det rene da. Hva som egentlig har skjedd da, liksom. Har du sett bilen? Har du sett bilen? Ja, var ikke den loten. Nei, hva var det? Lexusen da. DJ Barabass, du I ferd med å bli bøffet! Vi har dårlig tid I det. Jeg må spørre deg om noe. Har du sett? Han var en som tar det borte I noe I dag. Ja, jeg har en mistenkt I saken. Altså, jeg kan ikke si noe om det akkurat, men du har aldri sett den før. Politiet har allerede pågrepet en hovedmistenkt. Bilen funnet, da. Så. Hæ? Eller jeg kan ikke si egentlig for mye om det. Bilen? Jeg kan ikke si... Den ikke intakt, for å si det sånn, men jeg kan ikke si noe mer enn det. Hva faen det? Nei, vi har egentlig middagspause nå, så vi skal egentlig spise nå. Men jeg kan egentlig ikke si noe mer enn det. Hvis du bare kommer her, du. Bokkommand. Hva det dere for noe folk som er for Vi er det for noe? Statens etterforskningstjeneste. Statens etterforskningstjeneste? Ja. Politikk. Det hemmelig politikk. Livesendingen hos NRK nærmer seg. Selv på Oslo Børs sprettes champagnekorkene. Samtidig tar saken en ny vending. Piddy nå politiets hovedmistenkte. De drar Barabass til side og ber han tyste på kompisen sin. Kommer du her litt? Altså, det kan jeg snakke om noe forsikring. Spinner. Hvor godt kjenner du han? Jeg kjenner ikke han. Faen, altså, han privat, jeg kjenner han profesjonelt. Det som jeg kan fortelle deg nå, det at han har litt rullebrød. Og blant annet forsikringsvinnet litt fort inn. Fyren har, har holdt på å se kone og barn, og sånn som jeg kjenner han, altså, så tror jeg det tilhører han fortiden. Altså. Han ble pågrepet idet han hadde kjørt bilen ut for... Kajen, med maske I fargen. For 20 minutter til. Hvorfor skulle han ha betalt han penger for å gjøre noe sånt? Men det jo mye som peker mot forsikringsvinnet. Ja, det kan jeg godt være. Jeg ikke... Du tror det? Nei, jeg kan ikke uttale meg det. Du kjenner eieren av bilen? Nei, jeg kjenner ikke eieren. Jeg kjenner han. Se hvor rasende Barabass blir når tjuen utpeker han som den nye æresmedlemmen I skurkeklubben. Du har ikke noe med det. Det han da, at dere har hyret han for å gjøre jobben. Jeg liksom har med dette. Sier han det? Ja. Hallo? Ja, hva er det du driver med? Hva er det du driver med? Hva er det du sier for noe? Du helt idiot? Du så jo at han ga meg penger. Jeg har aldri sett deg før. Første gang jeg så deg I hele mitt liv, så står du på hjørnet her. Du var faen meg med på det! Du helt sinnssyk, mann? Det der seriøst det dummeste jeg har hørt. Ja. Vi må bare ta oss og... Hva dere med ned på en tur, så? Dette Vent litt om en sånn. Dette absurd. Ja. Dette bare standardprosedyr, så vi tar bare noen få minutter. Så. Dette en helt sinnssykt minst. Det dummeste jeg har. Ja, men det ordner seg.
Du samarbeider, så går det... Jeg samarbeider. Kjøpte gete. Den er god. Gid du holde kaffen litt grann, da? Da skal jeg. Vil du ha noe? Donuts eller noe? Vil du ha ingenting? Jeg ringer til Barabass bare for å stresse han enda mer. Hallo, Heidi. Hei, du, nå står alle her og venter på lydprøven. Hva som har skjedd? Ja, altså, men det står tre politimenn her fra SET, og hva skal man... Det er klart, vi har bil rett til gaten. Politi? Håndjern? Du, jeg er den eneste som kom til nå. Nå står det jo masse, jeg får helt stress, for nå står alle NRK-bussene. Barabass er fri til å gå, men politiet har glemt å ta av han håndjernet. Nei, du er på mistanke. Jeg kan ikke ha en varsler. Hei Gunnar, du må bare forklare det en gang til, altså. For jeg vet ikke hva jeg skal si til de folkene. Nei, jeg vet ikke hva som skjer her. Jeg er helt sikker. Jeg kommer ut fra teknikerkoren. Jeg har vært på danseprøver i hele dag. Ja. Attention, please! Attention, please! This shit here feels like a whole entire world! Det er det jeg bøffet meg. Bust the rhyme now, MOP now. What you want? What you want now? What you want? What you want? What you want now? What you want? What you want? What you want? What you want? No, cut that fool. They wanna act stupid. Let's go, put that on. Gratulerer alle sammen. Jeg tok min nystemte. Du verste verste når jeg ser deg slik. Alle bønnebrenne heter opp på Ulrikens vik. Hva er det mot Bergen? Hele verdens paradis. Dagens program går mot slutten, men Piddy er tilbake neste veke. Da skal dere få se hvordan svenske fatter du reagerer når de blir anklaget for kidnapping. Nei, kula, jeg har ikke tid nå. Vi kan ikke kjøre, vi skal... Nå kommer du ut av min! Nei, kula, du har ikke tid til det. I'm a hustler, I'm a hustler.